Og da ved gulflaggsonen akkurat der, i det Malene Sunde tar alternativsporet, og blir ikke presset bak fra... Ja, med Henriette Davidsen, begynte å ri litt fra curbsa. Med seg
Og vi i gang, det vel Digre som kommer fort ifra ytterstoledet, men så kommer en unnatt Hellberg Rød bak, parkert. I det Ronny Vossengen.
Fritonsanlegget. Nei, han var jo bra. Og en vart noen lov som slett deg før i. Ser ikke ut som han har fått gjort på med brøyteproblemer fra første gangen. Da det krytt i grannsjonen på det her hånder. Han får reparert dette i kveld. Nei, løpet er tydelig.
Rampen!
Og så får du øvrig festen av Volvo. Ja, øvrig kommer bort med... Og ned
legger seg inn, og så det Tindre Haug som går inn på en andre, så det kommet mellom brekka og Bjørnbo. Det skal vel ikke gå, men vi gjør det her, vi tar det her for en ny. Vi får en annen måte å stikke ut her nå.
Ja,
Yeah.
Thank you.